matai, čia tai bent jau skilus kamera yra va čia. Oi, ką. Det siste for dagen. C-klasse 49 kilo. Runde 1. Bra!
Thank you.
til slutt, men Kåre skal være vinner og får en oppvarming til the main fight som kommer hvert øyeblikk. Men vinneren med siffrene 2-1, Rødt hjørne! Antes era mais na cola, boa.